Da står jeg her i studio til Nordnett og har fått besøk av Sigurd Klev, som er investeringsdirektør og forvalter for landkreditt utbytte. Velkommen til Nordnett. Vi er jo rett rundt både kvartalsrapportering og utbytteutbetalinger, så er det litt det vi skal prate om her. Men kanskje du skal starte litt med bare en kort intro til fondet du forvalter? Ja, gjerne det. Det er favorittemaet mitt. Jeg forvalter da Landkreditt utbytte, aksjefond som investerer på Oslo Børs. Det er det meg bekjent eneste utbyttefokuserte fondet som da investerer på Oslo Børs. Jeg har forvalt det helt siden oppstart for godt og vel 5 år siden. Vi startet fondet fordi en kunde eller noen kunder ønsket lavere risiko enn markedsgjennomsnittet på børsen. Så det var utgangspunktet, og med det så startet vi, og vi lagde en portefølje og et fond som nå har vokst sånn litt større enn det var. 1,4 milliarder kroner i kapital i fondet, og det er vi fornøyde med. Sterk og god kundetilstrømming til selskaper som vi velger ut og som fokuserer på utbyttebetalinger og med minst mulig risiko. Og da er din oppgave som forvalter da å sette sammen en portefølje av utbyttebetalende selskaper. Kan du ikke si litt om prosessen din? Hvordan gjør du dette i praksis, Sigurd? Jo, altså vi tar utgangspunkt i Oslo Børs, ca. 220-230 selskaper som er notert der. 100 av de betaler utbytte, 120-30 av de betaler ikke utbytte. Vi tar med oss de 100 som betaler utbytte, og så gjør vi flere filtreringer. Vi tar bort de minste selskapene, vi setter en strek på 1 milliard kroner i børsverdi. Så velger vi bort de som har veldig syklisk inntjening. De ønsker vi egentlig ikke å ha med oss. Og så investerer vi ikke i shipping, ikke i bioteknologi, ikke i investeringsselskaper, ikke i oppstartsselskaper, ikke i turnarounds. Så det er strategien for fondet og prosessen rundt forvaltningen, den er i stor grad knyttet til det man velger bort. Og med det som utgangspunkt, etter å ha rensket vekk disse tingene, så er det ca. 60 selskaper igjen som et slags univers. Og av de så har vi valgt ut 30 selskaper i porteføljen. Og de selskapene vi ønsker å eie er de som har god ledelse, tydelig forretningsmodell, forståelig forretningsmodell, ikke for mye gjeld, og som betaler utbytte basert på inntjeningen i selskapet. Utbytte er viktig, men ikke det aller viktigste, for det aller viktigste er jo at selskapene genererer avkastning, total avkastning, ikke bare utbytteavkastning, men samlet avkastning, og at denne verdiskapingen overstiger det avkastningskravet som man må stille til selskapene. Kan du ikke si litt om hva er liksom forskjellen med å investere i utbytteselskaper da, som du gjør i fondet ditt, kontra for eksempel vekstselskaper? Ja, altså i prinsippet så er det vel ikke så veldig stor forskjell på prosessen, men utbyttebetalende selskaper har jo noen attributter ved seg. Typisk så er det modne selskaper som på en måte har bevist noe, og som er noe, mens et veldig sånn tydelig vekstselskap er jo et selskap som skal bli til noe. Og i det så er det jo en betydelig eller en forskjell i risikoprofil. De selskaper som ønsker å bli til noe, er ikke sikkert at de blir til noe, mens selskaper som er noe, har en litt høyere sannsynlighet for at de fortsatt vil være noe. Så det er det i hvert fall jeg og vi fokuserer på, selskaper som er noe, og med det som utgangspunkt skal bli til noe enda mer. Rett rundt rapporteringssesongen her, hvordan ser du på utsiktene for selskapets inntjening her og utbytter det kommende året? Ja,
Ja, jeg tror jo at vi med støtte fra god utvikling i både norsk økonomi og internasjonal økonomi, med litt sånn mulige usikkerhetsmomenter knyttet til Donald Trump sine stadige Twitter-meldinger, som skaper litt støy og litt usikkerhet, så er i hvert fall verdensøkonomien i et godt gjenge. Og det vi har sett nå etter fjerde kvartal var gjennomgående gode resultater fra børsselskapene, og jeg tror egentlig at første kvartal vil bekrefte denne utviklingen. Så jeg ser for meg at vi får et godt 2018-år, inntjeningsmessig og i forhold til vekst i inntjening på selskapene vi har investert i. Tosiffret, ganske trygg på, i hvert fall sånn som det ser ut nå. Og med det som støtte, så er jeg egentlig for meg at vi får et godt børsår. Om det blir like godt som i fjor, da vi leverte 17% avkastning i landkredit utbytte, det får tiden vise. Men jeg ser på en måte ikke noe som skulle tilsi at vi får et veldig svagt børsår, gitt den gode utviklingen i økonomien og i inntjeningen i selskapene. Mm. Du nevnte jo dette også jeg var innom og så på porteføljen din, lite sykliske selskaper der, ikke noe Yara, ikke noe Hydro. Litt tilbake i tid så hadde vi også Sidrill, som kanskje var en veldig elsket utbytteaksje. Hva er det som investorene må særskilt følge med på for å liksom unngå de type selskapene som, hvor inntjeningen plutselig forsvinner, og så har de betalt ut til hele kassa si? Ja, altså jeg er jo veldig opptatt av at vi investerer i selskapet med en bærekraftig modell i forhold til utbyttebetalinger, og at de utbyttebetalingene er knyttet til inntjeningen i selskapet. Og at hvis ikke de er det, så vil jo utbetalinger være det samme som at man øker giringen, øker belåningen, og at man på et senere tidspunkt må hente inn ny egenkapital for å opprettholde en fornuftig kapitalstruktur. Og i Sidrill sitt tilfelle så gikk det jo helt åt skogen, er det riktig å si. Selskapet er nå på vei ut av en Chapter 11 restruktureringssituasjon som kunne ha endt med konkurs. Så jeg vil jo ikke investert i Sidrill, kommer ikke til å gjøre det heller. Men noen vil helt sikkert føle seg tiltrukket av denne type investeringer. Noen investerer jo i bitcoins, altså hester ved et løp. Altså, noen liker moren, noen liker datteren. Hvis vi går litt lenger på skalaen da. Vi hadde jo et nettmøte her tidligere og fikk et spørsmål om Yara for eksempel. Et solidt selskap som også alltid har betalt forholdsvis høye utbytter. Men innslag av syklisk igjen. Hvorfor har du ikke heller de type selskapene i porteføljen? Det er jo et strategisk valg som jeg har gjort, at jeg ønsker å ha selskaper med høyest mulig grad av forutsigbarhet i forhold til inntjening og derigjennom aksjeverdiutvikling. Yara er et godt selskap, Hydro er et godt selskap, Statoil er gode selskaper, alle sammen. Men de har en profil, eller aksjekursene har en tendens til å samvarierer veldig tett med bakenforliggende råvarepriser, som er mildt sagt vanskelig å prognostisere. Og jeg føler meg ikke noe bedre til det enn veldig mange andre, og derfor så velger jeg det egentlig bort. Vi må jo innom her også hva du tror er de tre beste utbyttecasene for resten av året, eller kanskje sektorer også. Hva vil du innom der? Ja, i dette utbyttefondet som jeg forvalter, så har vi jo per i dag ca. 40% av kapitalen investert i banker, sparebanker, litt DNB og Pareto-bank. Det er en sektor som jeg har fulgt tett og følger tett, og er nok så trygg på vil skape verdier for eierne også fremover. Registrerer at det er litt
lite grann som motvind akkurat nå i lys av en oppgang i pengemarkedsrenten NIBOR, som midlertidig vil kunne legge et lite sånn press på rentemarginen. Men hvis denne oppgangen i NIBOR-renten vedvarer, så vil dette helt åpenbart bli veltet videre til lånekundene eller til kundene etter hvert. Og erfaringen viser vel egentlig at høyere rente er positivt for bankene. Jeg velger meg de tre største, eller tre av de største regionsparbankene i Sparbank 1 Alliansen, Midt-Norge, Nord-Norge, SR-Bank er gode banker. De vil levere en direkteavkastning på mellom pluss minus 5%, 5,5% for SR-Bank sin del, opp mot 6,5% for Sparbanken Nord-Norge sin del. De leverer forventningsvis mellom 11-12% egenkapitalavkastning, og de priser på pluss minus bokført verdier. Så det er en mulighet som vi kan trekke frem. Så kan vi trekke frem meglerselskapet ABG Sundal Collier, som akkurat i år har kommet til å betale mye utbytte. Det betales et ordinært utbytte nå på 50 øre per aksje i slutten av april, og så vil det komme et tilleggsutbytte ut på høstparten. Og årsaken til dette er at de legger om hele sin politikk fra en gang utbetaling en gang i året, som de har gjort frem til nå, og til å betale to ganger i året. Så akkurat i år blir det et heidundrende utbytte år for eierne i ABG Sundal Collier. Hvilken aksje i porteføljen din er det som betaler det høyeste utbyttet i år? Akkurat i år, eller akkurat nå og i år, så er det faktisk den eneste ikke-børsnoterte aksjen som er i porteføljen, nemlig Oslo Børs VPS Holding, som har bestemt seg for at de kan betale et ekstraordinært utbytte på 10-11 kroner per aksje. Og da i tillegg til det ordinære utbyttet på 8,5, så er det oppe i 19 kroner per aksje, som tilsvarer ca. 15% av dagens børskurs. Vel å merke, noe av dette er ekstraordinært, men det er jo... Det er mye. Det er mye. Ja. Bra, men da takk for at du kom til oss, Sigurd. Takk for at jeg fikk komme.